Den gikk fra en ungdomsfest midt på natten lørdag, ble funnet på søppelfyllinga 30 timer senere. Han er kald, han er beregnende, han tror at han er intelligentere enn polisen. Jeg er glad for at det var du som ble tilkalt. Du hadde masse blåmerker på standen. På armene, på halsen, overalt. Tanja er et forholdende med en eldre mann. Eldre enn jeg. Hva er det som gjør at ikke du informerer meg? Vi er nødt til å samarbeide her. Jeg skjønner faen ikke svensk. Jo, ikke jeg heller. Det er noen som lyver her. Vente! Den som synder, sover ikke.